Ja, Camilla, nå er det nesten et år siden sist jeg intervjuet deg. Da hadde du akkurat kommet i gang med det her prosjektet ditt med Hjertet for Storfjord. Hva har skjedd siden den gangen? Kan du fortelle litt om det? Oi, det har jo vært litt av en reise. Og litt sånn rart når du sier at et år siden, for det året har gått både fort og ikke fort samtidig. Mm. Som sagt så hadde jeg jo de her matkassen til jul i fjor med et kjempeengasjement fra folket i Storfjord, som vi setter enormt stor pris på. Uten hjelper fra bedrifter, enkeltpersoner, så hadde vi ikke klart å få det her i havn. Så det var matpakka det gikk på i fjor, før jul. Ja. Og hvor får du den her maten fra? Da hadde vi jo satt ut handlekurver på butikken på Coop og Prix Hatteng og på Joker i Skibotn. Pluss at vi hadde en kurv som man kunne legge julegave oppi, blant annet på Circle K på Skibotn. Så ble det jo samlet inn opp til flere dager i uka og få plassert det her i frys og kjøleskap og oppbevart det fram til utleveringsdagen. Mm. Ja. Skjer det på samme måte nå, eller har det endret seg? Ja, altså sånn som det var til jul i fjor, så fikk vi også, vi hadde jo opprettet Spleis, som vi fikk penger inn på, som vi fysisk også kunne være med og handle mat til jul i de matkassen. Sånn som nå, så vi har samarbeid med Tromsø Matsentral, så vi henter. Det er jo overskuddsmat det går på. Så mange har nok kanskje i begynnelsen hatt litt store forventninger til hva er det vi får servere. Er det det samme som var til jul i fjor? Men sant, da hadde vi midler til å handle inn mat og supplere med. Mens nå så må vi dele ut det vi får, og det kan være alt fra fiskebolle til saus og altså, you name it, rett og slett. Sånn at det er veldig variert hva de matposene inneholder. Men det er ordentlig mat, det er ikke sånn at det kan være helsefarlig å spise det? Nei, det skal jo ikke være direkte helsefarlig å spise. Nå sitter jeg og reklamerer morgen, det er rett bak meg her, for det skal jo være litt kos og snacks også til som man kunne levere ut på matpakka, men vi håper jo, vi prøver jo så godt det lar seg gjøre å levere mat, men det er dessverre ikke alltid det posene inneholder det samme. Men nå har jo prisen steget ganske betydelig, og renta stiger. Hvordan er utviklingen når det gjelder hvem som har behov for hjelp? Behovet for hjelp har jo også økt. Og det ser man jo veldig tydelig, sånn som du nevner det her med renta. Altså du går inn på en matvarebutikk og skal handle mat, men man får jo sjokk når man skal dra kortet, fordi at prisen har økt betraktelig masse. Og behovet er jo barnefamilier, og det er enslige, det er eldre, det er par. Så det er alle aldersgrupper og ja, forskjellige som... Ja, hvordan foregår utdelingen? For jeg regner med at det er litt sånn følsomt det her også, så være i en sånn situasjon at man har behov for hjelp. Hvordan skjer den utdelingen for at ikke folk skal liksom blottstille seg? De har tilbud om å hente det her, og vi tilbyr også å levere ut, og det er jo med tanke på at kanskje ikke alle har muligheten å hente, kanskje ikke man har råd å bruke bilen sin, altså det er mange grunner til det, så da avtaler vi med hver enkelt hvordan de ønsker sin leveranse, og det er ikke alle jeg møter heller, noen er det at avtaler setter på trappa, og de vet at jeg kommer i løpet av den dagen som jeg har avtalt med dem. Ja. Du er fremdeles ganske alene som står for denne jobben. Ja, jeg er jo det, men samtidig så omtaler det som vi, for jeg føler at det er liksom et typ fellesskap for det, liksom, selv om jeg gjør jobben alene. Med tanke på at man samarbeider med sånn som Tromsø Matsentral og han Gerane, som står litt i spissen der borte. Så uten samarbeid så får man heller ikke ting til, og vi er jo avhengig av bil for eksempel.
det merker jeg veldig, det blir et veldig sånn stressmoment, man bruker mye tid på å låne, ringe rundt, og kjempetakknemlig for dem som har kunnet låte oss bil. Så det jo også en ting som vi håper på å få på plass, det jo rett og slett bil. Mm. Så planen å kjøpe en egen varebil? Vi trenger penger. ja, det jo drømmen rett og slett. Mm. For det vil jo hjelpe så, så utrolig masse. Ja. Og du har startet en Splice, har jeg sett på Facebook. Ja. Hvordan går det? Det jo ikke direkte en Splice, for jeg ønsker å lufte. Det noen som kunne tenke seg å være med og hjelpe og bidra, at de tar kontakt med meg? For det jo litt vanskelig å finne ut hvordan man skal gjøre det her. For jeg vil jo øremerke de pengene til transport, altså til bil, kjøp av bil. Så det jo at man kan kontakte meg, og man kan få egen reklame på bilen for eksempel, hvis det bedrifter som ønsker å være med og og sponse til det her prosjektet, som så viktig. Mm. Ja, det noe politikerne i stort sett kan gjøre for å hjelpe til her? Altså, det jo rett og slett hvis de bare går ut i det offentlige og sier at «Hei, folkens, nå synes jeg vi skal være med og bidra enda større. Det trengs en bil på banen. Kan noen være med og bidra og hjelpe?» Mm. Tenker jeg kan være det en måte å gjøre på. Så politikere som privatpersoner, ikke som liksom kommunestyret som kommune og bevilger penger til en bil? Jeg tror ikke at det så mye penger hentet fra kommunen, så det tror ikke vi skal forvente akkurat det. Mm. Hvor prekært det bilbehovet? Det stort. Mm. Det jeg føler det akutt. Mm. Ja. For det som har skjedd siden sist, det jo også det at vi har fått på plass en forening. Satt sammen et styre som består av 6 personer. Og det har jo tatt sin tid. Man har jo lyst til at ting skal gå litt fortere, men ting tar alltid litt tid. Så først i april i år så fikk vi på plass det. Vi startet jo i lokalet hos Geotex på Hatteng, og så takknemlig for at vi fikk lov til å være der. Men behovet utendret seg, og vi fikk jo et lokale på Hatteng som vi flyttet til. Så det går veldig mye tid og energi og timer på å drive og flytte og bytte lokale. Og vokste fort ut av det lokale, og har nå, holder vi jo til her i næringsbygget på Oteren. Og det jo 3 små rom som vi har disponibelt, og du har jo sett litt her at det jo ikke all verden som plass. Her foregår for eksempel pakking, og så det ganske kaos når det 24 husstander som skal ha matposer utlevert. Mm. Så det var først og nå i høst at vi fikk første utlevering av matposer. Mm. Så nå vi på tur mot den tredje utleveringen. Hvor ofte skjer denne utdelingen? Prøv å få til en gang i måneden. Og så kan man ikke, man kan ikke love noe, klarer vi det? For mye avhenger jo av hva vi får levert fra Tromsø, og når vi får det levert. Nå er jeg jo så heldig at Coop Prix på Hatteng, og Wenche er helt suveren. Hun har donert alt fra gaver til barn til jul, pluss at jeg henter opp til flere dager i uka, henter jeg brødmat som de leverer. Så all brødmat som blir utlevert fra matstasjonen i Storfjorden, fra Coop Prix på Hatteng, og det så sykt stort over. Jeg kjenner på frysning over hele, for det, tenk hvor mye som blir kastet av mat. Ja. Og samtidig så fryser hun jo også ned, la oss si at det skal gå ut på dato i morgen, sant? Og så fryser de det ned da på kveld, og så kan jeg få de type matvarer som vi kan dele ut videre. Så på den måten så er det her med på å minske matsvinnet også? Ja, og det jo også veldig stort av, for det trengs virkelig. Altså det, jeg tror ikke folk skjønner hvor mye mat som blir kastet. Ja. Det som vi også har skjedd nå, fra i vår av, så begynte jeg å samarbeide med Lavterskel Storfjord, som har vært i forbindelse med verdensdagen nå for psykisk helse, så arrangerte vi et kjempearrangement med han Magnus Jackson Krog, er det ikke det han heter? Og det arrangementet hadde vi jo på Skibotten, der vi hadde kunnet tilby gratis billetter til alle innbyggere. Og det har vært et veldig vellykka arrangement som vi har fått masse positiv tilbakemelding på. Så vi holder på å skrive en, utarbeide en intensjonsavtale med Lavterskel Storfjord og
Storfjord matstasjon om et fremtidig samarbeid. Så som nå til jul for eksempel, så skal vi lage et julebord. Ja, som blant en av tingene som vi skal gjøre for